Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til FIFA 18 og Veien til seier, episode 2, folkens. Og vi er i gang med første del av episodene, som da, dere selvfølgelig vet, er pakkeåpning. Som da er fra forrige ukes, ikke Foot Champions, men Squad Battles. Jeg tenker at jeg snart skal begynne å prøve meg litt på Foot Champions også, men vi får se hvordan det går seg til. Jeg tror egentlig det største problemet blir å kvalifisere seg, for det sliter jeg faktisk ekstremt mye med. Men hvis jeg setter meg ned en dag jeg har god tid, og faktisk prøver å konsentrere meg litt og konse litt, så skal jeg nok klare å kvalifisere meg. Og på FIFA 17 så klarte jeg også jevnlig å komme meg til gull 3, som gjorde at jeg fikk ny kvalifikasjon automatisk. Så det er nok mye mulig at vi får til det. Men folkens, velkommen til Veien til seier! Vi har noen pakker her som vi skal åpne i dag. Det er ikke de beste rewardsa, fordi forrige uke var ganske så rotete. Jeg endte opp med å spille 13 kamper til sammen, tror jeg. Jeg spilte kampene på mandag og tirsdag. Og onsdag, tror jeg. Stemmer det. Mandag, tirsdag og onsdag spilte jeg kampene. Torsdag så hadde jeg ikke tid til å spille kamper, så jeg hadde tenkt å vente med de og spille de på fredag. På fredag så hadde jeg ikke internett hele dagen. Det var også derfor forrige episode kom faktisk en hel dag for sent også, tror jeg. Ja, det gikk ikke helt til da. Så vi endte opp med å få gull 2. Så ikke de beste rewardsa da. Men vi har også pre-order bonuspakker her. Så jeg tror egentlig vi bare kjører på. Vi har ukens lag lånepakke som vi kan starte med. Så forhåpentlig så kan vi få noe spennende. Selvfølgelig er det boards. Skal vi se, jeg vet ikke hvem som er i Team of the Week. Det er tysk, det kan jo være bra. Spiss. Aner ikke hvilken klubb, så da er det mest sannsynlig ikke bra. Girt. Sikkert fra Bundesliga 2 eller et eller annet sånt slikt. Så absolutt ikke noe veldig spennende det. Skal vi se, det var tredje ligaen, ja, i Bundesligaen sikkert. Så, ok. Creds til han for å ha fått informkortet i hvert fall da. En ting jeg vil at dere skal ta oss og se på, det er laget mitt her. Nå har jeg faktisk oppgradert til Courtois og David Luiz. Så litt usikker på akkurat hvordan det er sånn egentlig, for jeg har ikke spilt all verdens med kamper med de enda. Jeg har spilt 6 kamper med begge to, tror jeg. Ja. Og de andre gutta er liksom 41 her. Sånn har jeg hatt veldig lenge. 73 kamper har jeg spilt med sånn, liksom. Så litt sånn smått usikker enda. David Luiz virker veldig god. Courtois er jeg mer usikker på. Vurderer om jeg heller skal prøve Loris. Skriv deres meninger gjerne i kommentarfeltet. Så beveger vi oss videre til Premium Jumbo gullpakke. Vi har vel... ja, det er de, vi har 3 stykker av de. Jeg vet ikke helt hvorfor den er sånn annerledes. Det er jo det nye greiene som FIFA har gitt ut nå, som jeg ikke helt har fått med meg. Men ok, og så har vi en Premium gullspillepakke. Jeg vet hva, jeg tror egentlig vi starter med den her, for jeg tror de andre pakkene faktisk kommer til å bli litt bedre. Så vi kjører på med den her, og vi får boards. Det kan bli noe veldig bra, folkens. La oss satse på det. Boards er alltid gøy. Italia. Keeper, det kan bli veldig bra. Det er Perin, så ikke fullt så bra. Og 3 rangert. God keeper han. 90 reflekser blant annet. Så jeg skal si meg godt fornøyd. Gylfi Sigurdsson også. Malcolm. 3 gode spillere. Jeg tror egentlig jeg bare tar med meg alt og sender det til overgangslisten. Prøver å få så mye mulig ut av det. Så også vi fikk en keeper fra Chelsea der. Non-rare. Så ok, da går vi videre til pre-order. Som da er disse to Premium Jumbo gullpakkene her. Jeg vet ikke om det er noe spesielt med den andre vi har fått, eller om den bare er mer oppdatert. Ikke noe boards, og ikke noe sjeldne spillere heller, så den her var egentlig ikke så særlig interessant. Vi bare skipper fort over den. Skal vi se, Kurzawa var den beste vi fikk der, så vi sender disse gutta her til overgangslisten. Så skal jeg bare ta vare på litt consumables og sånne ting. Mye fysisk formkort og slike ting, så det er bra. Og så discarder vi bare baller og drakter og sånne ting. Så beveger vi oss videre. Neste Premium Jumbo gullpakke. Jeg håper virkelig at vi kan få én board til. Og ikke noen board her heller. Vi får derimot sjeldne spillere. Skal vi se da. Spania. Keeper. Ok, er det Moya? Det var Moya. 81 rangert. Jeg vet ikke helt om vi skal se oss fornøyde med det. Skulle gjerne hatt boards. Forhåpentligvis så får vi det i siste pakka. Så vi får egentlig bare ta oss og sende litt consumables opp igjen. Nok en gang. 2 fysiske formkort der. Så meget godt fornøyd med utbytte av consumables. Siste premie min på gullpakke. Please da, EA, gi meg noen boards. Det er alt jeg har lyst på. Ok, hva for noe? Det var ikke... Den der skjønte jeg ikke helt. Vi skipper den, det var Rafinha, tror jeg.
Men den var ikke sånn 3D engang, den var bare flat. Det var finne, ja. Ok, det var litt sånn... Det var ikke helt bra. Jeg vet ikke helt hva slags pakke det var, men den her virka jo ganske mye dårligere enn de andre vi har åpnet. Ah, to sjeldne kort går bort til drakter her da. Noe som ikke er like bra. Vi sender i hvert fall consumables til klubben, og ingen av draktene der var noe spesielt fine, så vi tar rett og slett bare og discarder de. Så lite fortjeneste ut ifra pakken i dag, men jeg ligger ganske greit an til å gjøre det bedre denne uka her. Nå har jeg 6 kamper til gode, og vi er akkurat på gull 2. Så da bør jeg vel egentlig, skal vi se, det bør jo resultere i hvert fall 7, 8, kanskje 9000 poeng. Så ikke helt oppe på Elite 2 enda, men vi kan nærme oss Elite 2 i hvert fall. Og det er det som er målet mitt hver uke fremover. Så vi får satse på at jeg klarer å prestere godt i kampene som kommer nå. Gjør jeg det veldig bra, så selvfølgelig når vi Elite 2. Men det har ikke vært en god uke så langt. Jeg tror jeg har tapt tre eller, nei, to eller tre kamper allerede ut ifra de få jeg har spilt. Så det er litt vanskelig å spille på verdensklasse, det skal sies. Jeg har også prøvd en kamp på legendarisk, og jeg vant faktisk, men det var et veldig dårlig lag, og jeg vant bare sånn 3-2, tror jeg, så jeg fikk ikke all verdens med poeng. Men det var bare et forsøk fra min side da. Så vi ligger bedre an denne uka her enn forrige uke. Forhåpentligvis så holder internettet mitt gjennom uka, så jeg faktisk får spilt alle kampene. Og muligheter for at jeg prøver å kvalifisere meg for FUT Champions også. Vi får se, folkens. Men dere får i hvert fall se videre hva som skjer nå fremover, av en fremtidig meg som skal reagere på litt gameplay. Så da snakkes vi der, folkens. Ok, da er vi i gang med litt gameplay. Og som dere ser på skjermen nå, så er vi i gull 2. Vi sikter for Elite 2. Selv om det er litt sånn smått vanskeligheter for det. Det så dere vel også litt av når jeg åpna pakken og sånne ting. Men vi skal fortsatt sikte for det, og det er det jeg håper på å få. Det er fortsatt muligheter for det, det kan jeg si såpass om. Jeg går litt gjennom laget her nå. Dere ser blant annet Hernandez her på ene laget. Veldig godt lag det der. Og siste laget også inneholder flere icons på benken i hvert fall, med Rio Ferdinand og Thierry Henry. Så sterke lag vi skal spille mot i dag. Vi går inn i første kamp med vårt Serie A-lag. Starter med litt sånn merkelig mål da, for å si det på denne måten. Belotti der som klamrer til seg det ene målet der, som bare er egentlig helt... Ja, jeg kan ikke kalle det for noe som helst egentlig. Det er bare kjipt, det målet. Veldig god sjanse der, som går dessverre i stanga. Videre så får vi en nydelig spill mellom Belotti og Felipe Anderson, som fungerer ekstremt godt sammen. Det er de to som gjør mesteparten i det laget der. Felipe Anderson får også inn et mål i det 72. minutt. Så vi ligger godt an. Belotti også tar en liten ballroll der, før han pælmer den opp i krysset og gjør det til 3-0. Før vi mest sannsynlig avslutter kampen nå. Jeg tror ikke vi klarte... Jo da, jeg tror faktisk vi får en scoring til her av Felipe Anderson og Belotti nok en gang. Og 4-0 ender første kampen. Så meget godt resultat. Kunne ikke blitt så veldig mye bedre enn det. 1800 poeng, så det er flott. Men folkens, jeg vil bare si en ting, og det er tusen hjertelig takk for 1500 abonnenter. Vi slo det på onsdag i løpet av livestreamen. Så det var stilig altså, folkens. 1500, tusen hjertelig takk for det. Da er det 2000 neste. Og det har jeg trua på at vi skal klare, altså. Vi gikk også opp til gull 1 etter den kampen der, så absolutt ikke langt unna Elite 3. Det er snakk om 3300 poeng. Poeng, faktisk. Jeg sa det på en veldig merkelig måte. Og det bør vi jo kunne klare, i hvert fall på 2 kamper. Så vi får se hvordan det går seg til her nå. Ikke det beste laget vi skal spille mot her nå, men vi må fortsatt bruke Serie A-laget, som ikke er det aller beste laget mitt. Det er uten tvil Premier League-laget. Vi gir bort et straffespark tidlig i kampen, bare 2 minutter inn. Null idé om det der i det hele tatt skulle vært et straffespark, men det blir i hvert fall det. Og den kampen her, folkens, jeg tror det er den her som jeg er litt usikker på om det er den her eller neste, men det er en av de som er ganske interessante. Det finner vi veldig fort ut. Men det er i hvert fall kjipt når de kommer opp til straffemerket etter 2,5 minutter, og rett og slett hamrer den inn i motsatt retning av den veien jeg hopper. Får rett og slett også frispark der, men vi får ikke den helt inn.
Godt spill der til El Sharawi, som har store muligheter for å score, men Moya storspiller den kampen her, og holder mange av skuddene våre ute. Der kommer også motstanderen vår med scoring, og en tredje scoring her, tror jeg. Og yes da, så det er den kampen jeg snakket om som blir veldig spennende. En 3-0 ledelse der, før vi hamrer den inn med huet til Benatia, som er ekstremt god på corneret. Belotti også får en god sjanse her, og skuddet er ikke annet enn fantastisk, og 2-3 er det da til omtrent 50 minutter. Og her er det spennende, folkens. Her var jeg så stressa, vi hadde alle mann i angrep, og vi klarer å score et mål med Belotti i det 90. minutt til å gjøre det 3-3. Det der var rett og slett så befriende at jeg klarte å få inn det siste målet der, som gjorde at vi gikk til ekstra tid, som dere vil få se nå. Og merkelig nok, på ekstraomgangene, bare 2 minutter inn her, så kommer vi igjennom og skårer det syke målet med Belotti. Langt skudd opp i krysset, og ferdig med den saken rett og slett. Og ikke nok med det, vi kommer oss gjennom Bonaventura, 5-3. Og vi er ikke helt ferdige enda, skal vi se her. El Sharawi med et fantastisk langskudd her til å gjøre det 6-3, 110 minutter inn i kampen. Og jeg er usikker, nei, det var ikke noen flere mål etter det. 1849 poeng fra den kampen her, så vi ligger godt an til å nå Elite 3 på 2 kamper. Det var jo det vi ønsket. Her er vi også ferdig med en oppgave med at vi skal score på hodet med en forsvarer. Og det gjorde vi med Benatia. Så kommer vi til en litt mer interessant kamp mot blant annet Hernandez på spiss, som er en ekstremt god spiller. Men her får vi også bytte til Premier League-laget, da de har fått bygd opp fitness og sånne ting igjen. Så det gir oss uten tvil litt mer støtte der. Og som dere sikkert så har vi byttet til David Luiz og Courtois i forsvar. Og jeg er veldig godt fornøyd med David Luiz i forhold til Mustafi i hvert fall. Litt sånn smått usikker på Courtois enda. Men jeg tror ikke Loris er så veldig mye bedre. Så eventuelt da så får jeg heller spare opp til De Gea eller et eller annet sånt, selv om han koster ekstremt mye. Som dere ser her nå, så er det veldig mye kløning foran mål, men vi vinner ballen med sånn her, som legger den til Gabriel Jesus og vendinga, og skuddet er fantastisk, og 2-0 i det 72. minutt. Mest sannsynlig så skjedde det ikke noe mer i den kampen her, eller? Nei. 1463, og vi rykket ikke opp til Elite der, så det var litt sånn kjipt. Hadde vi skåret ett mål til, så hadde det vært mulig at vi hadde rykket opp. Men det er i hvert fall ikke mange poeng unna Elite 3 da. Så uansett nå så tror jeg vi hadde nådd Elite 3 om vi hadde vunnet eller tapt den neste kampen her. Som var uten tvil det beste laget. Men vi åpner godt, eller åpner godt sier jeg, i det 73. minuttet. Som var det eneste som skjedde i den kampen her. Erik Bailly faktisk, som klarer å vinne oss den kampen 1-0. Ikke noe annet skjedde i den kampen. Det var veldig treg kamp. Det gikk bare mye spill frem og tilbake. Rett og slett. Ikke noe spennende, men vi klamrer oss til Elite 3, og vi er faktisk hele 1200 poeng over der vi må være også. Så det var alle kampene for den dagen. Det var nok på onsdag, jeg tror jeg spilte den runden der, eller den serien med kamper. Så yes, folkens, det var rett og slett denne episoden her. Jeg håper dere digger det, selv om det ikke var de beste pakkene vi åpnet i dag. Vi satser på at det blir bedre rewards til neste fredag, hvor vi forhåpentligvis klarer Elite 2, om ikke så klarer vi garantert Elite 1. Så folkens, husk å legge inn en like hvis du har likt videoen, kommenter gjerne også under hva du tenker om serien, og hvis du er ny her så setter jeg så utrolig stort pris på hvis du abonnerer på kanalen, så prekes vi i neste episode. Ha det bra!